Hallo, hallo. Hallo, hallo. Hvem har vi med oss i dag? Har du med dem, Dag Rune? Hei, Dag Rune, så hyggelig. Ja, likevel. Ja, hvor ringer du ifra, Dag Rune? Er du med i Midt-Norge en plass? Ja, Midt-Norge. Nå er jeg på tur fra Kristiansund opp til Trondheim. Jeg er lastebilsjåfør, jeg er akkurat som en stolle. Ja, se det. Da er vi jo, ja, da kjenner vi jo lusa på gangen. Da du opplever sikkert mye rart du også, Dag Rune. Har du skrevet, må jeg bare spørre. Det pleier jeg alltid å spørre folk om når de kjører lastebil. Har du skrevet Dag Rune på døra di? Nei, jeg har ikke. Jeg har forskjellert det sånt. Jeg vet, ja. Folk som kjenner meg vet alt det. Ja, ok. Jeg må bare alltid spørre. Jeg synes det er veldig interessant. Prøv å finne ut hva som er forskjellen på de som har navnet på bilen og de som ikke har det. Du, kanskje, ja, det er litt beskjeden. Det var ikke det vi skulle snakke om, Dag Rune. Hva har du tenkt å fortelle til oss i dag? Du, jeg er veldig rolig og beskjeden, men jeg har ikke opplevd som meg selv, men jeg har en bror som har opplevd noe. Ja. Han skulle kjøre, jeg skal prøve å ikke si så gære mye om hvor det var han, og ekskjæringa hadde en gammel bestemor som bodde på loftet i Trøndelån i Trøndelag en plass. Aha. Og hun var dårlig på det sist, og var ikke noe særlig til å komme seg hverken noe på jeta eller for å levere maten, for å si det sånn. Ja, ok, oi. Så det var, Tore fikk rett og slett beskjed om å kjøre en dyne til et renseri i Trøndelag. Det var åpnet et kjøpesenter i Trondheim som heter City 7. Han Petter Stordalen åpnet kjøpesenter, og ut der var det et renseri, og der dit skulle han kjøre dyne, som det har vært en del uheld i, så det lukta ikke noe sånn særlig fra den dosen. Jeg er noe var på lukt, men brøy min tror jeg enda er, for han for det i gangen og hentet han ned posen, og brekk sa fire ganger før han fikk denne posen inn i en trappe boble. En boble? Ja, boble, men det er en 73-modell, 1300F, og en takluka, så han fikk opp takluka, han fikk ut litt skuttlopp. Og på tur fra, litt utenfor Trondheim, og inn mot Heimdal, og han slet skikkelig med å hoppe renseriet på siden i syd for å få levere dere dyna som lukta rettelig kammer. Går inn på renseriet med sekken, svart sekken i handa, og forteller at den har ringt og avtalt at den skulle komme med sånn dyne, og det veiste dem, og han brekte seg noe to ganger til inn butikken, og så sa den kjæringen og flirer bare at nei, men vi er vant til det, vi selv sa det, så det var bare å tømme dyna opp av disken der, sånn, så skulle hun få ordnet det her. Og han knytter opp posen og snur den opp ned og tømmer cirka 50 bleier ut gjennom hele. Han har tatt gære poser. Da var det plutselig butikkskjæringen som begynte å brekke seg. Du får tommel opp overalt her, Dag Rune. Veldig, det var kjempebra. Nei, hun var snar og snikta ut da, når hun bøyte seg ned og brekte seg for tredje gangen, da hun holdt meg ut døra og sånn seg herifra. Ja, veldig fin. Det er en fremtidig klassiker, jeg er helt sikker på. Dag Rune, tusen takk. Ikke legg på nå, vi må få snakke med deg så vi får sendt deg caps av rett format og til rett sted. Tusen takk for at du var med, Dag Rune. Suverent, takk.